океане не такая волна. Не всегда бывает. Кто завтра обещает? Вот, пришла, внимание даже, металли на нем. Нихуя себе волнишка, блядь.
Сейчас вот опасно, я думаю, уже куда еще ты опасишь? Ой, блин! Da, aldri vært noe bredd i kjempa, ja. Jeg tror dette keltiske blodet. Det er som den som er underklassen nå, det er den som var keltere før. Og disse overklasser, det er så her etterkommende til normannerne. Og så sakserne, det er så her... Det er egentlig tyske, da. Irema, Irema, Irema. Irema, Irema. Спасибо.